Første taler er Olve Grotle, som er sakens ordfører. Da er det Lene Westgaard Halle som tar det første innlegget for saksordfører Olve Grotle. Westgaard Halle, vær så god. Takk for det, president. Olve og jeg er jo til forveksling like, så jeg tenker det går greit. Men Norge har en lang og stolt sjøfartstradisjon. De maritime næringene står veldig sterkt i Norge, og hvert eneste år så skaper disse næringene store verdier, sysselsetter veldig mange og skaper viktig aktivitet og næringsvirksomhet i hele landet. På grunn av den sterke internasjonale konkurransen så er det likevel nødvendig med ordninger som gjør de maritime næringene konkurransedyktige og som samtidig sikrer kompetansen og sysselsettingen av norske sjøfolk. Nettolønnsordningen er en sånn ordning. Den bidrar til å trygge arbeidsplassene til norske sjøfolk, gjøre norske rederier konkurransedyktige og ivareta Norges rolle som maritim nasjon. Ordningene har i dag et tak på 220 000 kroner i alle tilskuddsmodeller, med unntak av tilskuddsmodellen for NIS, og ordningen omfatter om lag 13 000 sjøfolk i Norge. Den er regelstyrt og rettighetsbasert. Denne ordningen har blitt behandlet i forbindelse med statsbudsjettet. Stortinget vedtok i 2020 å nedsette et partssammensatt utvalg for å, citat, vurdere tiltak som kan styrke norsk maritim kompetanse, sikre norske sjøfolk på norske skip og sikre norske rederiers konkurransekraft. Det såkalte Holmefjord-utvalget avla sin rapport, som vi vet, i 2021, og kom da med flere forslag til hvordan norsk maritim kompetanse kan styrkes, hvordan sysselsetting og konkurransekraften kan ivaretas. Holmefjord-utvalget har jo en todelt innstilling. Den går på den ene siden ut på at det anbefales å innføre krav om norske lønns- og arbeidsvilkår for transport av gods og passasjerer mellom norske havner, og på den andre siden at tilskuddsordningen for sysselsetting av sjøfolk skulle styrkes og i større grad enn i dag lovfestes. Utvalget var også tydelig på at dette var en samlet anbefaling der tiltakene henger nøye sammen og ikke vil ha tilsiktet effekt dersom de innføres hver for seg. Og som en del av Holmefjord-utvalgets arbeid så kom utvalget også med anbefalinger om norske lønns- og arbeidsvilkår i norske farvann. Regjeringen la i mai i fjor frem forslag om det, og saken skal etter sigende bli behandlet da i løpet av året. I tråd med Holmefjord-utvalgets syn så vil det derfor når det gjelder nettlønnsordningen, mener vi, være hensiktsmessig å avvente resultatet av saken om nettopp norske lønns- og arbeidsvilkår og se dette i den sammenhengen som de ønsker.